Universet. En uendelighet av stjerner og planeter. Ingen vet hvor stort eller hvor gammelt det er. Jordkloden. En planet i verdensrommet der liv har eksistert i mer enn 3 milliarder år. Men til tross for dette finnes her fremdeles uutforskede områder. Som for eksempel dette området utenfor Oslo i vårt eget land. Her er ugjennomtrengelige skoger, bare brutt av elven Overfloden, hvis kilder ingen har funnet. Her har intet menneske satt sin fot, bortsett fra professor Kurt Drøvel, som i 1950 la ut på en ekspedisjon oppover elva. Her er en film som ble tatt av professor Drøvel før han la ut på ekspedisjonen. Dette skulle også vise seg å bli de siste bildene man har av ham. Han forsvant nemlig sporløst, uten at man noen gang fikk vite hvordan og hva målet var med ekspedisjonen. Aviser over hele landet var hver dag fulle av gjetninger. Hvor er professor Drøvel? Hva har hendt med ham? Og ikke minst, hva var det han lette etter? I 1951 ble en redningsekspedisjon under ledelse av major Stuen iverksatt. Den var ingen suksess. Et nytt forsøk på å finne professor Drøvel ble gjort av 5 modige roverspeidere i 1953. Men de kom heller ingen vei. I 1965 gjorde den kjente herrefrisør og bjørnejeger Muskedunder et siste forsøk på å finne professor Drøvel. Her har vi ham etter en vellykket bjørnejakt i Gudbrandsdalen året før, der han blant annet kom med det nå så kjente uttrykket. Fylde ved ørene og kort i nakken. Men også han måtte snart gi opp å finne professor Drøvel. Men er det i det hele tatt noen som vet om professor Drøvel fremdeles er i live? Ifølge denne avisen her, så er det faktisk ting som tyder på at professoren er i live ennå. Men hva var det egentlig han skulle ut og lete etter? Ja, det er det som er så underlig. Det var det nemlig umulig å få ut ham. Han ville ikke at noen andre skulle finne hemmeligheten før han selv. Men egentlig er det jo helt merkelig at folk kan forsvinne sånn uten videre rett utenfor Oslo. Men er jo egentlig ikke det så rart da, kanskje fordi at området rundt den elven der er jo helt ukjent. Det har jo aldri vært mennesker der. Er det helt urfolket altså? Dette er hjemmet til brødrene Dahl, Gaus, Roms og Brummen. Gaus den eldste skulle ha vært med på Roald Amundsens sydpolekspedisjon i 1911, om det ikke hadde vært for at han ikke var født ennå. Han oppfant tomannsteltet og benytter som regel ferien til brevandring og smalvandring i Jotunheimen. For dette har han aldri fått vandrepokalen, men derimot en rekke gnagsår til odel og eie. Gaus er dessuten en kløpper i både ludo, sjakk og nestsjakk. Roms, den mellomste, studerte lenge på hva han skulle bli på universitetet i Tromsø. Men etter 15 år ga han opp. Senere ble han med på en berømt polekspedisjon som dessverre ble avlyst på grunn av streik. Roms er glad i alle dyr, bortsett fra valutaslanger, kinnhester og knehøner. Han er den i landet som er kommet lengst inn i Sognefjorden og Granskauen, og fikk i fjor ullmedaljen i saueklipp. Roms snakker mange språk, blant annet flytende salmiakk. Brummen er den yngste av de tre, og et kapittel for seg. Sammen med Fantomet holder han verdensrekorden i å holde pusten under vann, og sammen med sine brødre har han deltatt i 3 vellykkede ekspedisjoner. Den berømte drosjejakten nyttårsaften 1950, ekspedisjonen etter en ledig seng på Ullevål sykehus våren 1970, og ikke minst redningsaksjonen der han og brødrene reddet et opplagt mål i kampen Tunis-Meksiko under fotball-VM i Argentina 1978. Brummen er dessuten vegg til vegetarianer. Nei, det var, ja. Nei, ikke det til middag igjen. Da. Men det er det som jeg virkelig lurer på. Hva er egentlig professor Røvels hemmelighet? Hva er selve hemmeligheten det han leter etter? Gutter, tenker dere på det samme som meg? Ja,
Brødrene Dahl var som vanlig enig, og forberedelsene til en ny leteekspedisjon etter professor Drøvel og hans hemmelighet var dermed et faktum. Dette skal vi feire. Ja. Champagne, champagne. Vær så god. Som vanlig. Det er godt å være i action igjen. Alltid godt å feire litt. Ja, det er den. Yes. Den tom, eller? Er det tomt? Jeg ønsker ikke å være det. Ketchup. Ketchup? Er det ketchup? Og dermed startet noen hektiske uker med innkjøp av alt det utstyr som er nødvendig til en slik ekspedisjon inn i det ukjente. Unnskyld. Oi, jeg blir... Vi har den ære og glede å døpe deg, elvegris. Måtte hell og lykke følge deg og ditt mannskap på den farefulle ferd oppover overfloden. Og endelig var dagen for avreisen kommet. Beste ønsker om en god tur, legger brødrene Dahl i vei oppover overfloden mot nye og spennende eventyr. I all verden stopper jo her, jo. Elven går ikke lenger. Tulleball, det står på kartet her at vi skal padle den veien, og det er det vi har gjort nå. Så ser vi denne her. Se, det står her. Sånn, oppover. Vi har gjort det riktig, vi. Hvor er det du har lært å lese kartet enn du er, Brømmen? Der i kartet. Opp ned, da! Opp ned. Se her. Der! Ja, men da skal vi tilbake den veien igjen, da. Den veien skal vi padle. Brumund fant raskt ut at kartet måtte ha vært trykt opp ned, og at det var grunnen til at de hadde padlet feil. Men da denne feilen ble oppdaget, snudde de ganske enkelt kanoen. Og med de beste ønsker om en god tur, kunne brødrene Dahl igjen legge i vei, men denne gangen oppover overfloden, mot nye og spennende eventyr. Thank you.
begynne å prøve å se om vi kan finne noe leireplass som er på et eller annet sted. Ja. Vil dere bli sultne, gutter? Hva skal vi ha til middag i dag? Jeg får tak i en sånn ny type tørrfisk. Vi skal ikke ha tørrfisk til middag? Tørrfisk? Hva blir galt med det? Helt ny type. Det er ikke menneskemat, det vel? Skikkelig greier. Skal vi se hva står her. Skal tilsettes vann. Nå fikser vi det. Nå er det litt av en tørrfisk. Det er ikke sant. Det er ferskelig greier. Men ja, verdens riktig. Har du flere av den typen der? Det er det råste han sitt. Skikkelig tørr, ser du? Hallo, hallo. Testing, testing. Helt død. Det er utrolig hva vi gjør. Er det sånn? Se på den der, Gams. Skikkelig opplegg. Kan du velge type også, eller? For å ha en torsk? Ja, takk. Fikk du hva som helst? Dette var sannelig godt, Kitt. Ja. Skjønner jeg hvorfor bikkene er så glad i tørrfisk? Ja, sunt, da. Skikkelig tørrfisk etter roms. Det er som man blir klok av, er ikke det? Jo. Professor Drøvel, han hadde ikke sånn av det proviant han, vet du. Fine greier det er. Videnskap i roms. Du har noe her på siden her. Hva? Hvordan? Du har noe som sitter fast der. Der borte, ja. Hva så? Etter maten var brødrene så trette at de besluttet å slå opp teltet for å ta seg en lur. Kanskje er det noe helt annet. Følg med i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet. Dette var det siste vi så i forrige episode. Se der da! Statsdresskontroll kan overhovedet ikke godta at dresser i denne kvaliteten selges. Slett kvalitet kaller vi dette. Dette var jo en... Jeg må se om jeg har trønn igjen her. Nei, ikke en. Nei, ikke en. Til da. Men, den har jeg ikke. Nei, nei. Men den er jo en av de fineste. Den er jo engelsk flanell. Den er... Ikke, den skal prøves. Ikke den. Jaha, da gjør vi klart til vifteprøven. Å nei, ikke vifteprøven. All right da. Den dressen der, det er en nydelig dress. Den går det veldig mye, og den er veldig populær, og den er solid. Den er nydelig. Den må de vel være fornøyde med, vel? Ja. Yo-dee-doo-dee-doo-dee-doo, yo-ho!
Den som den er. Tar den? Ja, den alldeles nydelig. Men hva mener du med at de tar den? De er jo fra statens dresskontroll, ikke sant? Statens dresskontroll? Ja. Nei, det bare tull. Har du hørt om noe som heter statens dresskontroll? Det bare fleip. Alt bare tull. Jeg tar dressen her. Mye koster den? Koster? Ja, men hva med alle de andre som er... Nei, det bare tull. Jeg kjøper denne dressen her. Tull? Ja, men... Tull! Men jeg... Tull, jeg skal gi dem! Stopp her! Ikke rør dem! De har en... Den heter ikke... Jeg gir deg dresskontroll, jeg! Kom tilbake med en gang! Kom igjen, Roms! Fort da litt, da! Kom opp fart, da! Ja, slapp av litt, da, gutter! Kom så fort jeg kan! Finner ikke professor Drøvel på denne måten her? Så har du de der gutta som... Løper! Trodde de ble truffet, da? Ja, en som løp etter en annen fyr med hagle! Yes. Ok. Er du klar? Da drar vi ut, Gaus. Bagasjen skikkelig. Det var den leiren. Skjønt året rundt. Aner du hvor lang denne elven er? Nei da, men det vi fant i går var jo ganske interessant i ting. Det var jo faktisk ganske... ganske mer ikke noe. Ikke noen direkte bevis på hvordan det var det. Nei, vi har ikke det. Hysj! Hva er det med deg da, gutten min? Drogen min har satt seg fast i buskene. Har dragen din satt seg fast i buskene? Tror du dere kan hjelpe meg å få den løs? Det skal vi da kunne klare. Skal vi se. Nå drager i buskene, det er vanskelig. Bra å simpe, dere. Ja. Skal vi se. Nå tar han greit ikke. Nå teller han inn over her. Thank you.
gir seg. Gir du det? Gir du det? Ok. Her har du dragen din, ja. Her har dragen din. Skal vi se, jeg får begynne den også, vi. Nå er det snill og grei igjen. Nå skal jeg være grei. Ha det, ha det. Tusen takk. Vær så god. Og så kunne brødrene fortsette letingen etter professor Drøvel, mens den lille gutten glad fornøyd kunne leke videre med dragen sin. Om dere hadde sett en mann vi er på leting etter, vi. Ha det. Ha det, ha det. Vi har bildet han her. Ha det. Professor Drøvel. Det er en professor. Har dere ikke sett han nå? Har dere ikke sett han oppover her? Han forsvant for 28 år siden her. Ha det, ha det. Professor Drøvel. Han var veldig kjent. Ja, vi skal dra. Bare lurer på om dere kan sett han. Jo, jo, men har dere ikke sett han i det hele tatt? Da skal dere svare på han. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Ha det. Ha det, ha det. Ha det. Ha det, ha det. Ha det bra. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Ha det. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Jeg ser ut som det blir fyrer. Det er ikke det mer fyrer da. Se deg! Hva var det som falt ned i overfloden rett foran Elvegris? Må brødrene Dahl likevel gi opp og finne professor Drøvel? Følg med i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet. Dette var det siste vi så i forrige episode. Se deg! Oi! Hva var det for noe? Hva var det? Var det drager eller hva var det for noe? Hva i all verden er det for noe?
mann her, vel? Han heter professor Drøvel, han skal ha dratt denne veien her. Har ikke sett den? Og nok en gang måtte brødrene dra videre uten å ha fått vite noe mer om professor Drøvel. Jeg begynner å bli sulten. Hva skal vi ha til middag i dag, Groms? Vet du hva er fisk igjen? Skal ikke ha fisk i dag igjen? Nei, fisk i dag igjen! Tørrfisk? Nei, der slapper ikke tørrfisk. Det lurte deg. Ikke mer tørrfisk, altså? Hold båten rolig ut av nå, skal vi se. Det er ikke noe tørrfisk. Just i all verden, da. Slapp han av. Hold stille. Du er helt vild, jeg. Se her. Flyvefisk. Skikkelig flyvefisk. Jeg gir opp han, Roms. Til og med rensa. Ferdig rensa flyvefisk. Skal vi finne? Det store. Kom igjen, så finner vi leir. Jeg gir opp deg, Roms. Skal vi ha flere? Vi klarer at vi er enige helt fra nå. Var det tørrfisk om å ha flyfisk? Det gjør jeg. Da blir det nesten slappfisk. Det er jo et tørrfisk, altså. Takk. Ta en liten bit i den også. Jo. Og inn der godt, da. Som bare tar. Smak. Var god den flyfisken? Veldig greit. Vi er en ekspedisjon som er på vei opp på Vrevlina, men hvem i all verden er dere? Ser dere ikke det? Vi er de sju små dverger. Er dere de sju små dverger? Dere er alt for høyere enn mye høyere enn oss, jo. Ja, vi er de sju små dverger. Nei, hør her, hvem i all verden er som har innbilt dere at dere er de sju små dverger? Jeg, Snøhvit. Men nå må vi videre, venner. Et øyeblikk, Snøhvit. Du har vel ikke sett denne mannen her? Takk. Takket være Snøhvit og de syv store dverger, skjønte de at de var på rett vei. Og fulle av iver dro de videre oppover overfloden. Men mørket kom brått på dem den kvelden, og de skjønte snart at de måtte vente til neste dag med å dra videre. Jeg tror ikke det holder med den veien der i natt, altså. Ja, Roms, kan ikke du stikke og hente litt mer i veien, som vi har til hele natt? Holder ikke det, tror du? Nei, ikke det. Stikk av gårde, Roms. Ja, legg ut... Skal vi sove hos oss, altså? Vi skal komme til dekket bord. Koselig, vel. Og varmt telt.
jeg må redde henne, jeg må redde henne. Men hva sånne vampyrer redd for da? De redd for hvitløk, hvitløk, hvitløk. Jeg har jo ikke hvitløk, jeg. Hva annet det? De er redd for kors, kors. Men hvor skal jeg få tak i kors? Kors, kors! Ja. Skriver dere kors og kors! Hva i all verden? Hva slags måte er det å buse inn på? Jeg har det timeavtale. Nei, jeg skulle redde deg fra... Men gå ut på gangen og vent. Jamen, det er Dracula. Jeg skulle jo bare redde... Oh. Ja. Skyld og sputt. Det var sannelig på tide. Hvor er veien henne, vet du, spør du? Ja, hvor ble den da? Veien, den glemte jeg igjen på tannlegekontoret. Tannlegekontoret? Ja, det var like etter at jeg måtte redde den der damen. Redde damen? Ja, hun holdt jo på å bli angrepet, og så måtte jeg løpe inn etter, og så brukte jeg pinnene der. Roms, nå skal du slappe litt, litt sent, altså. Ja, jeg måtte ha time, hun sa... Vi glemmer de pinnene, ja, bare. Helt rolig. Men... aldri, får jeg fortelle ferdig. Nå, frisk og utvilt. Det er helt sant! Godnatt, godnatt, godnatt. Nå sier vi takk for i dag. Jeg prøvde jo bare å... Ja, nei, men... Ja, jeg reddet... Sånn, det er ikke tannlegekontor mitt i... Bilmarken, vet du. Ja, det... Takk for at jeg følger med den der. God natt, god natt. God natt. Ja, det kan dere si, det. Ja, vi er i trokost, men skal ta sånn. Hva var det Brummen så utenfor teltet? Kan det være et dyr, eller kanskje et menneske, eller kanskje noe helt annet? Hvilke nye og spennende eventyr møter de tre brødrene? Følg med i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Hvem er dere? Vi er brødrene Gaus, Roms og Brumund Dal på ekspedisjon oppover elven her. Men hvem er dere? Vi er den beryktede bjerkestammen. Og jeg er den store høvding Sitting Bull. Og dette er min fetter Ole Bull. Videre min tremenning, gamle gebiss. Og min onkel, det store dyp. Og sist, men ikke minst, stammens medisinmann, professor Dr. Med Sløvekniv. Dere har trengt dere inn på vårt land. Dere må betale med noe for å slippe videre. Betale? Skal vi betale med? Har dere penger? Nei. Nei, vi har ikke noen penger her. Dårlig med. Ikke noe med oss. Har dere noen oljerettigheter i Nordsjøen? Nei. Nei, det har vi dessverre ikke. Ja, dessverre. Ingen av oss har det. Nei. Har dere aksje eller to i Volvo da? Nei. Nei, det har vi heldigvis ikke. Nei, det har vi heldigvis ikke. Men noe perlekjeller jugger, er det kanskje? Nei, vi har ikke tatt med noe der. Ingenting. Da er det bare én måte dere kan slippe fri på. Dere må leke den morsomme hold pusten under vann leken med vår beste mann. Deres beste mann? Ja, får vi sånne dykkertrakter vi også, da? Nei, det er det som er det morsomme. Da sitter vi fort i det, gutter. Vi må finne på noe litt fort. Hva skal vi gjøre her nå, da? Vent. Jeg har det. Bare stort meg nå. Store høvding, vi
vet om en lek som er mye morsommere. Er det morsommere? Hva er det for en lek? Den heter Bro, bro, brille, og den er fryktelig morsom. Få se. Kom igjen, Kar. Bro, bro, brille, klokka ringer 11. Keiseren står på sitt høyeste slott. Så hvit som en and, så sort som en and. Kari, Kari, riksmann, døren skal du lyde. Den som kommer aller sist skal i den sorte gryte. Den var morsom. Den leker vi. Bro, bro, brille, klokka ringer 11. Keiseren står på sitt høyeste slott. Så fin som en and, så sort som en brand. Kari, Kari, klipsnann, dønen skal du lide. Den som kommer alle siskene i den sorte gryte. Roms, du og dine ideer. Dine ideer, det kan du si. Det er en fin suppe du har fått oss opp i Roms. Fin suppe, det er ikke... Det blir farlig dette her. Det begynner å bli varmere her. Finn på noe da, Roms. Vi må slippe av dette. Litt fort. Nå går han ikke så ut som har alle de gode ideene her. Jeg slapp av, gutter. Jeg har en idé. Ja, det er ikke noen ny morsom lek nå. Nei, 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 nei. Denne her er helt vanntett. Spør da. Ja, ja. Ok. Jeg teller til tre. Ja. Og så følger dere meg. Ok? Ok. En, to, kom igjen. Tre. Da indianerne forsvant, fikk brødrene sneket seg opp, hentet og pakket utstyret og kommet seg videre. Jeg har sett. Men er det sett to kari med røde bukser og gul trøye? Ja, de står jo der borte, de to der. Hvor? Nei, legg de siden der. De står rett der. Bak deg? Nei, det er de som står. Nei, vi gir oss der, altså. Da håper vi smaker vi. Periskop, jo! Periskop? Ja, det må ligge en ubåt under her! Ser du noe der nede, eller? Ja, yes! Gutter, nå ser det ut som de har virkelig problemer her nede, altså. Få se. Nei, jeg skal padle tilbake. Er det liv der nede, altså? Ja, yes, er du gøren, de. Ser du noe, eller? Ja, det kommer en fyr som skal bade her. Jeg lurer på hvordan de gjør det i en ubåt, ja.
Sjømann elsker havets sol, og alt som det kan bli. Få se litt, Jasper. Se på det der. Ja, få se litt, Jasper. Hva var det for nå? Se. Se. Nå er det liv her. Nå ser du, nå ser du mer her. Nei, den vet ikke. Nei, den står ikke ut i delta. Ja, den er bare for nærmere år. Leder Menni Fredriksen? Vi har noen problemer med dybdemåleren her. Det er ikke til å funksjonere. Kan de sjekke om vi er oppe eller nede? Ja, vel, kapten. Vi er nede, kapten. Den skulle dere sett, gutter! Nå hadde dere problemer med dybdemåleren. Hæ? Få se! Nei, nå skulle jeg se. Det må jeg si også! Nei! Der kan dere se, altså, når alle sammen skal gjøre alt på likt, så går det sånn. For det sa jeg. Ja. Forsvant alt sammen. Ja. Brødrene fant det best, og forsvinner raskest mulig. Ja, du så sist, du. Jeg vil ha sett mer, jeg har aldri vært der rømme før. Det var du som kom og følte rom. Det kan ikke være 90 meter dypt her. Gaus, Roms og Brummen hadde en slitsom, men opplevelsesrik dag bak seg, og bestemte seg derfor til å slå leir tidlig den dagen. Jeg fanget fisk til kveldsmat, ja. Nei, nå er vi lei av fisk. Nå skal vi ha annen til middag. Annen? Gutter, rekker jeg en liten dukker før vi skal spise? Ja, nå er maten tatt ferdig, men vi skal rask, så. Ja, jeg skal ta det fort, ja. Ja. Hvordan vil Brummen klare seg mot heien? Er de ute med ham? Blir det bare Gaus og Roms Dahl som fortsetter letingen etter professor Drøvel og hans hemmelighet? Glem ikke å følge med i neste dramatiske episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode.
Heldigvis oppdaget Brumund faren i tide. Nå kom endelig den lange treningen og hans hurtige reaksjonsevne til sin rett. Og det eneste tegnet til professor Drøvel, det er faktisk Snøhvit som pekte opp på velden her. Ja, men vet du, vi kan ikke ta tegn, vet du, fordi du ser på kartet her, så er det ingen sideelver. Det er jo bare den ene muligheten vi har. Jeg er sikker på at han lo denne veien. Det er mest spent på egentlig, er hva hemmeligheten er. Hei, gutter! Hei, hei, Brumund. Hei, hei! Hei! Ja, hei, hei, vi hører hva sier. Hei i elven der nede, hei i vannet! Brumund, hei meg her og hei meg der. Fett deg heller ned, og så hei deg et mat, det her. Skal tidlig opp, det blir en lang dag i morgen, ikke sant? Ja, jeg er ferdig her. Skal tidlig opp. Skal sette jeg holdt det på å bli... Hva er den der Anna nå? Det var nære på. Åh. Det er så lyst det her, da. Det er umulig for å sove her, ja. Gaus, har du slå av lyset? Slå av lyset, ja. Takk skal du ha. Ok, kom inn. Kjør inn, du. Ok. Her ligger borte der. Sånn, ja. Og så tipper du ned her. All sand, kom igjen. Mer sand. Mer sand? Mer sand, ja, kom igjen. Det du har, kom igjen. Ok, fint. Og så vannet. Kom igjen med vann her. Kom igjen med vann. Kjenne mer vann. Fint. Mer vann. Kom igjen. Lyset, Karin. Se på det lyset her. Mere. Kjør hardere opp. Kjør med det du har. Fullt lys. La det flomme. Ok, Karin. Takk skal dere ha. Da sier vi det er nok. Hold igjen. Takk for hjelpen. Ja, da er vi klare. Sett i gang. Skatten skulle ligge ved dette krysset her. Her? Da starter vi her. Ok. Okay. Og tenke seg til at du som våger å kalle deg sjørøver kan gjøre noe så forferdelig som å skremme vettet av tre av fjordens og havets farligste sjørøvere ved å gi dem kartet til en narreskatt. Jeg dømmer deg herved til å gå planken. Sett i gang. Yeah.
5,7, 5,9, 5,8, 5,9 og 5,9. Og så for utførelsen. 5,6, 5,6, 5,7, 5,9, 5,8 og 5,8. Ja, gutter, så setter vi seil! Lillebyl, se om du kan se noe. Jeg ser ingenting, kaptein. Åh, døste Mikkel. Storebyl, kom her og se om du kan se noe. Ja, kaptein. Jeg ser ingenting, jeg, kaptein. Ingen verden ting. Alt må jeg gjøre selv på denne båten. Vi vil gjerne få lov til å gratulere deg med fødselsdagen. Og vi har røvet en ting her som vi håper at du vil kunne få bruk for fremover. Og det er med hilsen fra sortebil, rødebil, storebil her, brandbil, lastebil, sykebil, sportsbil, trådbil, sykkel, sklibrett, vannsky, hangglider. Hvor var jeg? Kaptein Oldsmobil. Og ikke minst meg selv, Lillebil. Vær så god, gratulerer. Bravo! Bravo! Hurra! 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 Ja, men, tusen takk, gutter. Det komplett sett med ekstra utstyr, jo. Ja, ja, fint da. Det var det ønsket deg, var det ikke det? Ja, ja. La oss prøve det. La oss prøve det. Kom igjen, da. Okay.
Ja, nå er det ikke mer fra stranda her. Det er slutt. Det hadde jeg også. Du også? Jeg drømte om sjørøvere som gravde ned skatter på strender og trebein og... Ja, det får bli gøye på skatter. Ja, ja, ja. Og gravde opp og ned skatter og greier. Merkelig greier, da. Vi har hatt samme drømmen alle sammen, da. Ja, sjørøvere. Ja. Yes. Så merkelig. Jeg trodde ikke det gikk an, jeg. Alt. Jeg er på den igjen. Gutter! Se der, da. Dagen gikk uten tegn til hverken professor Drøvel eller hans hemmelighet. Men plutselig en dag merket brødrene at vegetasjonen langs overfloden begynte å bli tettere. De mystiske lysglimten. Har brødrene Gaus, Roms og Brumunddal enda en gang rotet seg opp i et farlig eventyr? Vil de noen gang finne professor Drøvel og hans hemmelighet? Eller er dette simpelt en siste episode? Det får vi ikke vite før i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet. Dette var det siste vi så i forrige episode. Etter iherdig kartlesing, hissige diskusjoner og dyktig navigering, klarte brødrene endelig å ta seg ut på overfloden igjen. Trodde de. I all verden, gutter. Hvor er vi kommet til nå? Kom ut av sivet her, og så bare... Det er ikke overfloden, dette her. Men se, der borte er jo land, og det har ikke noe med elven å gjøre, dette. Det er innsjø, dette her. Jøss, i all verden, kar. Hva er det merkelig, da? Det må være feil. Det er feil, dette her, sånn... Vi kommer jo derfra, og så bare... Gutter, se der, da!
Så du det der, Sjøen? Ja, derfra. Se, der kommer en til. Vi får se å komme oss tilbake til elven din, altså. Dette er det verste jeg har vært med på. Full fart, gutter. Vi må tilbake til overfloden. Og endelig klarte de å finne tilbake til overfloden. Og letingen etter professor Drøvel og hans hemmelighet kunne fortsette. Makkverk, Marokko, moskito, gutter, hold dere fast! Hva? Hva er det for noe? Det er en moskito horrible mortem! Hva? Den forferdelige dødsmyggen! Ja! Nei, nå kommer de igjen! Hva? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Der! Det er bak deg! Hvor er det? Hva er det? Hva er det da? Jeg sier det igjen, da! Vi dekker deg. Det er ikke noe problem. Det er ikke noe vanskelig dette her. Bare... Neida. Ikke vær redd. Ser hun? Her er han, Kær! Hva? Er du? Du traff Gaus. Se på hun da. Det var praktfull skudd, Gaus. Se på den der. Åh! Det var litt av sværing. Kunne vært folk er redde for dette her? Den var stygget. Bare se på den hårdkassen da. Se på de vingene. Og midt i. Den der har tatt mange en ekspedisjon. Skikkelig krøllete. Det viste seg at dødsmyggen hadde såret Roms herre enn først antatt. Gaus og Brummen gjorde så godt de kunne for å prøve å hjelpe ham. Forsiktig. Det gjør så vondt. Det er en kjempestikk, og det er forferdelig. Forsiktig, gutt. Forsiktig. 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 Gå rundt. Skal det bli bedre? Ja, ja. Største byen, ja. Største byen, ja.
Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, god dag. Jeg skulle søke hyre her. Et øyeblikk bare. Kaptein? Ja? Det er en ny søker her. Ja, bare send ham inn. Vi kan bare gå inn. Takk. Kom inn! Vær så god, sitt. Ja, det var dem som skulle søke hyre på båt. Hva var det de hadde tenkt å søke hyre sånn, da? Jeg kunne tenke meg å bli messegutt. Har de noen erfaring til det? Jeg har vært kelner, altså. Men de har ikke vært på sjøen før, altså. Nei, aldri vært på sjøen før. Da blir vi da knyttet til å sette dem på en liten prøve. Det dreier seg om er om de er i stand til å flytte tallerkenene i dette skapet her over rommet og plassere dem i dette skapet her. Ja, vel, altså de tallerkenene som står der skal jeg ta over der? Over dit, ja. Ja, det er greit. Et litt øyeblikk. Vent til jeg sier fra. Er de klar? Ja. Vær så god. Andersen, kan ni komme inn og gjøre stand til neste han kommer om 10 minutter? Det hadde vært en hard dag, og brødrene Gaus, Roms og Brumunddal hadde så absolutt fortjent en god natts søvn. Hva har skjedd med overfloden? Vil de klare å komme seg videre? Og vil de noen gang finne professor Drøvel og hans hemmelighet? Følg med i neste hårreisende episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Dette var det rareste brødrene hadde vært ute for på lenge. Alle bevegelser var langsomme, som om de nesten var blitt vektløse. Og de hadde store vanskeligheter med å forstå hverandre. Men så gikk alvoret i situasjonen opp for dem. De måtte finne igjen overfloden for i det hele tatt å kunne fortsette jakten på professor Drøvel. De bestemte seg for å lete i hver sin retning.
Det blir etter hvert oppklart at romfarerne har havnet på jorden i stedet for på planeten Jupiter, som var målet. Kapteinen på romskipet forklarer nå hva han tror må være grunnen til at de ikke havnet på Jupiter. Hvor har du vært fra vei for nå, forfra? Stå jeg på et par vei. Hallo, foran ut. Gjør oss opp, faktisk. Thank you. 400%. Thank you. Solen vi har, da-da-da-da!
Nei, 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 nei! Verden bare blir gjort for din dust. Hele sysikopivaginatoren har falt ut. Ja, men det bare glopp. Lagt opp i hele sentralen. Ja, men ja, vent, det fanger jo for på årene, men det hele styringsmekanismen jo ragerak. Jeg har hatt fyrer vi har begynt å jobbe. Nei! Nei! Fann, pass på den. Jeg forstår. Hele konsolen. Jeg forstår, vet du, så her. Q-trekk er falt ut. Bare ikke back og hitback. GTC-X8! Girer, pass deg! Pass opp! Hele! Pass opp! Må du ut her da? Reinhold spiker seg falt ut! Skift opp det! Skift opp det! Men på tross av dette kunne romfæren ikke helt fatte at det var jorden de hadde landet på. Hvorfor var for eksempel da alle bevegelser i sakte film? Brødrene kunne heller ikke finne et logisk svar på dette, inntil Gauss plutselig kom på at det kanskje kunne være feil med kamera. Nå tror jeg det i orden, det var det jeg sa. Det var bare filmkamera det var noe venn med. Ja. Vel, da får vi se å komme oss videre, vi. Ja, god tur, han. Ha det bra. Ha det bra, hei. Kjør forsiktig. Ja, ha det. Dere skulle ikke tilfeldigvis vite raskeste vei til Jupiter, vel? Takk skal du ha. Det var de gutta, men hva med oss, gutter? Overfloden er fremdeles borte. Jeg aner ikke, jeg. Nei, vi må jo i hvert fall bare se å komme videre på en eller annen måte, altså. Nei, jeg henter kartet, gutter. Skal jeg se. Roms! Roms, kom ut, da! Roms, kom igjen! Hva er det som skjedde her, da? Men elven kom plutselig tilbake. Kom tilbake, da, Elve. Men ikke bare Elve, men hele naturen er kommet tilbake. Den kan ikke bare forsvinne sånn som kommer tilbake, eller? Jeg synes i hvert fall vi bryter leir så fort som mulig. Jeg kommer oss videre. Ja, kanskje Elven forsvinner igjen. Det er best å komme seg gårde. Ok, da tar Roms og jeg teltet du, Gauss. Ta bagasjen. Ja. Bortsett fra to stygge punkteringer og et par spennende opplevelser, skjedde det ingenting de neste to ukene. Inntil plutselig, tidlig en søndag morgen, cirka klokken 11:45. Se på tre der, gutter! Hva i all verden er det som henger der? Hva var det Gauss hadde sett? Kan det være en spekeskinke? Kan det være en bærepose? Eller kan det simpelthen være et spor etter professor Drøvel? Følg med i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Se på tre der, gutter! Hva i all verden er det som henger der? Men hva i all verden kan dette være? Kan det være... Jeg synes faktisk det ligner på en... Gutter, jeg tror simpelthen det er en kjempedrøvel! Ja.
Men hvem i all verden er som vil fly rundt og henge opp kjempedrøvler i trærne? Gutter, vent litt. Jeg lurer på om det kan være et tegn, ja, altså. Tegn? Ja, er det noen som vil prøve å fortelle oss noe? Kan det være et spor, rett og slett? Men den der? Ja, jeg tror det. Det må i så fall, hvis det ikke er da en... Hvis det ikke er et tegn fra... Professor Drøvel! Men Brun, selv om det er en drøvel som henger i et tre her, så behøver jo ikke det å bety at professor Drøvel har dratt videre over elven. Han kan jo ha dratt inn i skogen her, han. Dratt inn i skogen her? Det kan godt hende det. Men personlig så er jeg overbevist om at han må ha dratt videre oppover elva her. Ja, det er mulig det, men... Vi får ta en avgjørelse på det, da. Vi får spørre en eller annen, da. Men hva mener du med å spørre noen her, Romsen? Hvem i verden kan vi spørre her ute i Vilmarka? Det finnes jo ikke et menneske her. Unnskyld, jeg har ikke sett denne mannen her, vel? Det er professor Drøvel. Takk. Med denne oppmuntringen fra den hyggelige beverfamilien kastet brødrene seg igjen over paddelårene. Så 2,5 kilometer senere. Hei, se der, gutter. Det sitter en mann med en stol på brennene. Ja. Tror du han vet noe om... Kanskje han vet om professor Drøvel? Du har bildet, Geis, har du ikke hørt? Jo. Det var veldig spennende. Sov han, eller? Hallo? Hallo der? Hallo? Mm. Har de sittet her lenge? Jeg har jo sittet her en stund. Har de ikke sett denne mannen her? Hvem er det? Det er professor Kurt Drøvel som dro oppover elven her for 28 år siden. Så lenge har ikke jeg sittet her. Nei, men hvorfor sitter de her og sover, da? Det er en lang historie. Det begynte med min mors 75-årsdag. Jeg skulle overraske henne med en fin gammel ørelappstol som hun lenge hadde ønsket seg. Så ba jeg tre av mine kamerater om å hjelpe meg å bære den inn før hun kom. Hei, gutter! Hvor skal han den? Han er fra. I døra der? Jeg skal ha den inn under der borte. Hvor skal han den da? Ok, kom. Ja. Er det her altså? Å, Gud! Hvor er vi dyngelig stor? Ja. Hvor må vi gjennom her? Hvor er det litt forsiktig? Ikke nå. Hvor er det? Vi tar den her, gutter. Ja, det er... Så setter vi den her, Ole. Vi må ta den mer sånn på siden. Ja, nei, jeg tror jeg går inn først, ja. Vi bare, kan vi se. Altså litt sånn skråfra, kanskje? Nei, forsiktig. Nei. Sånn. Nei, du, det går ikke. Det går ikke. Vi må ta den opp. Vi må ta den. Ta den kanskje litt lengre opp. Sånn, vet du det. Nei, ja. Det går den her. Nei, det går ikke. Nei, det går ikke, altså. Nei, du, ta den. Jeg tror litt høyere. Høyere. Altså, høyere, det hjelper ikke, vet du. Det er ikke mulig. Nei, gutter, her er en dør som er bred nok. Hvis dere går rundt huset, så kan jeg gå bakveien, så tar vi den inn den veien, ikke sant? Den døren er borte? Gjennom den døren der borte. Ok. Ok? Går vi bare ut her, da? Ja. Nå er det rundt venstre her, vi er. Det er stengt her, ja. Det er stengt her, ja. Vi må gå rundt huset andre veien. Ja, ta på bakse, da. Ta på bakse, ja. Bare rundt her, sånn. Det er rundt for en her. Det var for en liten dør på den andre siden. Er det her også? Jeg tror det er en port der borte. Jeg tror vi må ta den ut på gata rundt, ja, dere. Ja, vi gjør det. Innen den andre porten. Må vi gå rundt? Ja, vi må gå rundt. Kommer tilbake. Ja, kommer tilbake. Hold champagne en kall, jenter! Nei, hva er dette her for da? Nei, her kommer ikke gjennom, gutter. Det er sperret her. Ja, men vi skal bare bort til den porten der borte. Det får gå rundt kvartalet. Det hjelper ikke. Det er 10 meter, jo. Nei, det hjelper ikke. Her er det sperret. Sperret? Ja, men... Rundt kvartalet. Jeg orker ikke å gå og bære denne stolen rundt kvartalet. Hva skal vi gjøre da? Vi tar den på bilen min, vi. Ja, det gjør vi. Første til høyre her, sånn, da skal vi komme rundt, tror jeg. Første til høyre? Ja. Ja, vel. Ja, verden. Nei, men ja, verden, da! Hvem har kjørt her nå? Håbløst. Ja, vi får se å komme oss videre, i hvert fall. Prøv neste, da. Det går sikkert bedre der, tenker jeg. Ja.
Ta til høyre her, da. Ja, ta til høyre. Ta til venstre her, så er det blindvei. Da er det blindvei, ja. Ta ned til høyre her. Nei! Ja, nei! Hålek, du, vi har vært på fest her. Vi kom, vi har en stol på taket. Vi skal bare sperre der borte, enveis og greier. Vi skal bare kjøre ned her, vi. Ja, beklager. Vi har hatt en trafikkulykke her nede. Det får vi finne en annen vei. Kan vi ikke kjøre ned her? Dessverre, det er stengt. Åh, vi må jo bare på festen. Ja, beklager. Vi får kjøre en annen vei. Du kjører den nå, nå kommer vi på motorveien jo. Men hvordan i all verden kunne jeg vite at dette var innkjøring til motorveien da? Motorveien, men i all verden da kom vi ikke av før Hamar da jo. Nei fy. Nei, men det ikke, vi må kjøre her nå, vi kan ikke drive og snu på motorveien. Kom ikke tilbake til å komme på fest. Kunne du ikke tatt deg en annen vei før da? Men det var ikke en annen vei, dette var den eneste veien å kjøre på. Sikker på at vi kommer aldri til å komme på den festen. Nei, nå kommer vi hit til Hamar. Ja, nå må vi kjøre denne veien gutter. Hva skulle du si at du skulle ta bilen da? Dust, vi har vel du båret den stolen ut av bedre? Det var den bensinen, gutter! Vi får sørge for å ha nok bensin på tanken, da, før vi dro! Det er ikke en stasjon i min slomkrist, det er jeg sikker på! Det er ikke det, vet du, men jeg måtte ikke regne med... Ja, men jeg hadde ikke regnet med noen tur til Hamar, jeg skulle på fest, jeg! Du har hatt nok bensin, vet du. Hva skal du gjøre for noe? Men for haike, da, vel? Kan dere ikke stå? Nei, vi kom, vi har vært på fest, vi skulle kjøre en stol rundt huset. Og så var det stengt her. Vi kom tilbake. Så vi kjørte på veien. Nei, det hjelper ikke, det kan ikke opp motorveien. Dere må vekk, ut fra motorveien. Helt pumpa, jeg. Det bytte? Ja, fint. Åh, det er langt igjen nå, eller? Jeg vet ikke, vi bare fortsetter den veien. Beklager at du glatt deg, altså! Hvor
all verden er det dere har vært da? Ja, vi har... Vi skulle bare... Vi var rundt her. Hva er stolen, vet du? Vi skulle... Hvordan har dere ser ut? Hele stolen? Ser ut? Nei, vi... Få parten av gutter mor kan komme hvert øyeblikk. Få av de greiene der, da. Hva gjør du? Måtte ha det når du kommer rundt her. Få deg fra mutter. Ok, kom her, gutter. Ta vel igjen her. Kan du flytte deg litt grann, og skal vi se? Ja, hvordan ser du da? Ta den der. Kan ikke en av dere ta det stolen og se på bordet? Bare 100 000, så var det stengt. Hva er det du ser? Ja, nei, kan ikke med forhånd, ikke bare. Skal du ha ned? Her? Her sånn? Her. Da har jeg litt topp. Skal vi se. Det er fint. Mor, nå kan du komme. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen, mor. Vær så god. Nei, men Einar. Så nydelig. Så god som den er å sitte i. Også så fint som den vil passe til gardinene der ute. Tror dere at dere kunne være så snille og flytte den der ut for meg? Ut dit? Det er klart de kan det, ikke sant, gutter? Og dermed ble jeg nødt til å flytte stolen alene. Her er jeg også. Vel, vel, jeg får se å komme meg og... Går igjen, jeg. Mor og de andre gjestene venter. Vil du gi meg litt hånd her? Ja, da må du ha den. Takk, Peter. Må du igjen? Lykke til. Kom da. Det er ikke bare vi som har her oppe. Er det Gaus, Roms og Brumunddal ser på bredden? Kan det være professor Drøvel? Eller er det slutten på denne episoden? Eller kanskje det simpelthen er begynnelsen av forrige episode? Følg med i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Har så fryktelig vondt i siden her. Siden her? Siden på hvordan... Nei, siden! Åh! Ja, ta den frakken og legg den ned da, skal vi se. Ja. Da kan de bare slappe av sånn et øyeblikk, så skal jeg se om det er noen flere pasienter ute her. Ja, vel.
Neste dag så de noe rart på bredden. Kunne det være et nytt spor? De padlet inn for å undersøke. Hvor er jeg blitt? Hvor er jeg havnet enda? Jeg er i en kjeller. Jeg må prøve å gå bort og se om jeg... Brømønroms! Skal vi se, her er det noe... Her er noe lys i taket. Skal vi se om jeg kan komme inn til en luke. Jøss i all verden, det var nære på. Jeg får prøve å komme meg videre bortover her, se om jeg finner dette her. Hvor verre var det jeg kom inn igjen da? Brømmen! Roms! Her er noe lys, skal vi se. Skal vi se, her. Just det var det alle. Du stod og kom rett inn i stua til folk, gjorde det. Brømmen, Rom, hvor er den? Vi prøver å gå. Her er den. Her er den enda en luke. Vi ser i all verden. Se om vi kan få opp den, da. Det store min, da. Jeg blir helt... Verden. Vi ser å komme meg videre her, da. Verden kommer jeg nå, da. Jeg har kommet langt bort fra der hvor Brømmen og Roms er. Skal vi se, her er det noe igjen. Skal vi se. Thank you.
Troms! Rømmen! Troms! Hvor dere hen? Hvor utgangen? Hvor Du der, Gaus? Gaus, du der? Gaus, jeg synes jeg ser den. Gaus! Hvor det vært? Hvor jeg kan ta fort, hvor Hva har denne maleren i bildet å gjøre? Hvorfor holder han seg ikke til sine egne bilder? Det får både dere og både brødrene Dahl vite i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Hva er dette for noe? Ser ikke det? Det er fjernsynsapparat. Det er fjernsynsapparat? Ja. Det er sånn moderne kunst, ja. Ja, du ser det. Det er sånn skjermer i hvert fall. Det stemmer det. Det er jo på og av knapp og allting. Jeg skjønner ikke noe. Det er ganske kult. Ikke med sånn med el på, ja. Med el på? El. El? Det er ikke sant. Ja, vær så god. Skal få en flyndre? Flyndre? Det vil ikke ha torsk da, den nydelig i dag, altså. Nei, jeg hadde grunn tenkt meg flyndre i dag. Torsken fersk kommet rett opp fra sjøen i dag. Nydelig. Skal vi si en torsk da? Nei, jeg vil ha flyndre. Jeg har bestemt meg for flyndre. Har de flyndre, eller har de ikke flyndre? De vil ha flyndre. Ja. De vil ikke ha torsk, altså. Nei. Flyndre. Ja. Ja vel, som de vil. Flyndre skal bli. Gjør klart til en flyndre, Andersen! Ja, den skulle være prima, denne. 20 kroner, takk. Takk for det. Har du noe mer, eller? Jeg tenkte jeg skulle ha pølse, kanskje? Pølse med lompe? En pølse med lompe, ja, det skal bli. Ketchup og sånn her? Ja, takk. Vær så god. Takk. Det skal ikke være noe å drikke til, da. Jo, en sitronbrus, kanskje? Skal ikke ha et aldri så lite glass rødvin til, da? Rødvin har dere det her, altså? Det har vi. Fin italiensk rødvin. På huset. Skål! Skål. Ganske skarpt lys i dag, gutt. Her. Ikke de fine? Jo. Du får det på tilbud. 17,50. Billig, ikke sant? Det var ikke så støyt. Skulle ikke vært fint med litt musikk nå? Musikk? Har du hørt Abbas siste? Nei. Hei, var det fin! Hva
Har vi fått kjøpt den i butikken nå? Går han? Går han å få kjøpt den i butikken nå, eller? Ja, du, jeg har den på tilbud her, skjønner du. Du kan... Du, et øyeblikk. Du. Se her, hvis du kjøper kassettspilleren, får du kassetten gratis med på kjøpet. Ikke det fint, da? Høres fint ut, det. Ja, se her. Nei, oi, nei. Uff. Du, det der skal jeg fikse. Hvilket snippnummer bruker du? Før? Før. Ja. Ta den. Den er fin, tror du. Ta den? Hva mener du? Jo, vent nå litt. Ta den? Hva mener du med det? Hvorfor skal jeg ta den, da? Så den passer så nydelig for denne dressen her. Ser du ikke det, da? Hva? Ja, ja, du passer. Den har du, vet du. Sko! Tre og før. Hva med disse her, da? Nydelige italienske skinnsko, hva? Se. Hva? Billig. Ja. Se her. Billig, ja. Men det blir hummer. Halv pris. Det holder nå, det, for du skjønner at det er det jeg egentlig skulle. Jeg skulle kjøpe røyk til kona. Røyk! Røyk var det jeg skulle ha. Jeg skal få en pakke røyk. En. Ja, har ikke røyk her, vet du. Det er en vanlig pølsebord, dette her. Hvordan skal jeg få med alt dette her hjemme? Det der? Ja. Det er ikke noe problem, det. Ser du den der? Den? Den, ja. Det er beste tilbud i byen, det der. Demonstrasjonsvogn. Bare kjørt 5000. Jeg tror ikke jeg har råd til alt dette her, ja. Råd, jo. Du, nå skal du høre her. Når det gjelder penger, er det ikke noe problem i det hele tatt. Tro det eller ei, men jeg er faktisk også agent for et lånefirma, skjønner du. Lånefirma? Lånefirma, ja. Hvis du bare skriver under på dette papiret her, så behøver ikke du tenke på penger i det hele tatt. Nede skjert til høyre. Bare ta ryggen. Det som står med liten skrift her, da. Det skal du ikke bry deg om. Bare skriv. Ja, vær så god. Pølse med lumpe, takk. Pølse med lumpe, ja. Det var det, eller? Takk. Skulle ikke vært hyggelig med en tur på fjorden, hva? Jo. Jeg skulle ha kjøpt noen puter. Jeg vet jo om en forretning i nærheten som har det. Det er en sengetøyforretning 100 meter ned i gata der. Ja, klart. Du, et øyeblikk. Et øyeblikk. Morten, skal du se på en pute? Ja, vi har forskjellige typer her. Den er ganske liten, men den er ganske hendig. Ja, er den myk og fin den da? Ja, den er ganske myk. De kan du kjenne selv. Jeg vet ikke hva de syns, jeg. Jo, den var for så vidt ålreit, men jeg lurte ikke den var i mykeste laget. De har ikke en som er litt hardere, tror du? Jo da, vi har en her. Det er mer i silkepute, altså, så den er vel litt mer til sofabruk. Ja, det er fint. Syns du den var ålreit, eller? Var ikke litt for hard, kanskje? Den var i hardeste laget, tror jeg. Ja. Den var det. Vi har ikke noe annet jeg kan se på her. Jo, Arnesen, kan vi få inn en søvnløs pute her? Jeg har den her litt bedre, den som han... Ja, dette her er en sånn mellomting. Den er sånn halvmyk. Mykhetsgrad 2,5. Den er litt bedre, kanskje. Den ser ikke verst ut, den der sånn. Nei, den er den passer bedre. Myk, og det skal ha dere der. Ja. Billig er den også. Ja, riktig. Jeg vet ikke om den er bedre igjen. Hm? Den var faktisk ganske bra, men har de en større... Utgave denne her, det kunne jeg tenke meg. Ja, vi har det. Jeg tok med noen av disse Hawaii-putene fra bakrommet. Er det noe som kunne interessere dem?
den også. Den, ja, gjør den. Så, den var fin. Nei, det var ikke den. Det var ikke den. Det var den, ja. Den, jeg tar den. Den? Den? Nydelig. Ja. Sitt på at det ikke var den. Ja, den var fin. Det var, nei, det var denne her, var det ikke det? Jeg tar den. Det var den. Den? Ja, den. Det var det. Det var den, ja. Var den. Ja, da tar jeg den. Hva koster den? 48,50 koster den. 48,50, ja. Ja. Skal jeg pakke den for den? Det kom jeg på at jeg skulle levere den, ja. Ja, takk. Endelig kommer den, da. Har vi ventet på en hel dag. Bare betale kassen, jeg, da. Ja, jeg tror du kan betale til Arlesen der borte. Ja, takk. Da tar jeg denne her, jeg, da. Ja, da skal de bare ligge ut her. Verdens rike, da. Yes. Bane kjøper torsk! Ja, da håper jeg til å få se Dagsrevyen nå, ja. Det er på Sverige på den, tror du han sitter ikke her i Sverige, eller? Nei, vi får komme oss tilbake. Vi får tilbake. This is a chair! Hvem var det som skrek? Det kan ikke ha vært Gaus eller Roms. Hvem av de tre kan det da ha vært? Merk konvolutten, Brummen, og send svaret før neste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Nei, vi får komme oss tilbake. This is a chair! Dette er en stol. Peter is walking! Peter går bortover. What do you like? Please, sir! Han er alvorlig i sikkerhet og finn jungelboken. Family is in the dining room! Familien er i spisestuen. Slapp helt av, brød. Slapp helt av. This is a potato! Dette er en potet. Where do you go this evening? Hvor går du hen i kveld? Altså, for engelsk syke. Engelsk syke. Where is Paul going? Hvor går Paul? Finn, hva skal du stå på? Hva skal du stå på? Sprøyte. The apple is red, blue and green. Vi skal sette den pekefingeren hans. Epple er grønt, rødt og blått. Han har en sprøytekål. Au! Au, au, au! Oi, oi, oi. Åh, oh no. Oh nei. I'm feeling mye bedre. Hvordan går det med deg? Much so mye bedre. Oh nei, Tom. På den engelske syken? Ja, det er det. Sånn var det, ja. Takk, gutter. Det er det verste jeg har vært med på. Ser du det? Åh, oh, var jeg langt borte hit. Langt borte, hvor da? På restaurant. Sånn. Håper det smaker. Takk skal du ha. Ja, det er nydelig. Ja. Mm. Nydelig suppe der. Mistet øredobben i suppen. Finner han ikke? Finner du ikke øredobben? Kan du prøve med skjeen din, da? Finner han ikke? Jeg prøver. Borte? Et øyeblikk skal vi høre med kellner. Et øyeblikk. Kellner? Ja, vær så god. Min mor har mistet øredobben sin ned i suppen. Ned der, hun kan ikke finne den. Kan du være snill og hjelpe oss? Ta tallerkenen ut på kjøkkenet. Vi kan ikke bytte den der ute og prøve å finne den øredobben igjen. Men det er ved å ta den med ut. Vær så god, fru. Du store min. Men ikke nok med det. Jeg drømte enda mer. Ja, vi skal få to biff med løk og bakte poteter, takk. Beklager, det har ikke vi. Har du ikke det? Nei, hei. Nei. Da kan vi få noe som er ekstra godt. Det er ørret i fløtesaus med agurksalat. To av dere, takk. Dessverre. Har du ikke det heller? Nei, beklager. Jaha, hva kunne du tenke da, vennen min? Jeg tror jeg kunne tenke meg en wienerschnitzel, ja. Beklager, vi har ikke det heller. Torsk? Nei. Kylling, da? Nei. Lever i fløtesaus? Nei. Indrefilet med bearnaise, da? Nei. Men kjøttkake med tyttebærsyltetøy, da? Beklager. Ja, men i all verden, har dere ingenting her, da? Hva slags restaurant er dette her, egentlig?
Nei, det er faktisk ikke noe restaurant i det hele tatt. Det er en ganske alminnelig møbelforretning. Men vi har masse rart her. Vi har dette bordet her, for eksempel. Ekte norsk furubord. Beiset furu. Nydelig. Nedsatt bord fra 840 til 960 kroner. Bare... Hva som veien nå, da? Filmen som har hengt seg opp. Se blikk. Det er litt... trangt her. Da tenker jeg vi har det. Gjør den. Takk. Vel, dette er altså da andre dagen av dette kurset som er femårig, og som fører det fram til fullbefarne flyvere eller navigatører. Det vi hittil på kurset har snakket om, det er denne maskinen her, eller som vi sier på fagspråket, flyet. Jeg vil bare si dere en ting, karer. Jeg vil gjerne gjenta det. Husk en ting. Det kan ikke sies for ofte. Dere er ikke fullbefarne flyvere før etter fem år, selv om dere har fått uniformen deres nå i går. Vel, da foreslår jeg at vi tar en halvtimes pause, vi tar lunsj, og vi ses igjen etterpå i klasserom B. Du bare kikke på cockpit i sånn, det har jo bytet det. Nei, det ikke lov, men. Det vil han ikke merke det, vet du. Skal vi sette oss ned, eller? Alt dette her skal vi lære i løpet av disse årene, du. Hallo, hallo. Se på alt dette. Hallo, hallo. Hva er det der for da? Hei, hva var det du gjorde nå? Jeg gjorde, jeg bare tok på det. Hva var det du tok på da? Jeg vet ikke, jeg prøver å dra på den. Jeg får ikke en tilbake. Hei! Du, vi rører oss! Vi rører oss! Vi kjører. Ja, men du. Styr, da! Styr! Hvor er bremsen? Brems! Finner du hvor er bremsen? Hei! Sving! Hvor svinger det? Sving! Hallo! Hei, port! Se på porten, da! Følg med om! Det gikk bra. Hallo! Tror du det er spennende gærlig? Nei, hei, hei! Sving ut! Nå, den bilen der, da! Hallo! Vi er på vei til Oslo. Sving! Der da! Pass på bilen der! Hallo! Hallo! Dette er fly på vei mot Oslo. La oss... Drammensveien. Følg med på veien da! Ja, vi må se at vi kommer oss ut, vet du. Her er det noe som lyser. Brømmen, slutt i det der, jeg får helt vondt i øra, ja. Kan du ikke heller gjøre det du skal, da, Brømmen?
Nei! Legg vekk den der roperten der! Gaus, Roms og Brumunddal hadde nå vært så lenge på leting etter professor Drøvel og hans hemmelighet, at de ikke lenger visste hvor lenge de hadde vært på leting etter professor Drøvel og hans hemmelighet. Men ved hjelp av den sjeldne elvefisken Dato-Ur, med 2 års garanti, fant Brummen ut at de måtte ha vært ute i cirka 97 dager, 4 timer, 3 minutter og 2 sekunder. Nå! Etter denne kraftanstrengelsen falt Brummen i søvn mens Gaus og Roms padlet videre. Hva i all verden kan ha skjedd med brødrene Dahl? Kan de ha spist for mye gelé til dessert, eller kan det simpelthen være noe i veien med TV-en deres? Ring Natt og Dag TV-service og spør etter Larsen før neste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Dette var det siste vi så i forrige episode. Morgen! Åja, det var dem, ja. Akkurat. De er klar over reglene, er det ikke det? Det er altså ikke lov til å svare hverken ja eller nei på spørsmålet. Er det klart? Det er jeg klar over. Ja. Skal vi se. Ja, deres navn, de er altså Perplex. Det stemmer. Og de er gift? Jeg er gift. De er gift og har 3 barn, de. 3 barn har jeg. Og av yrke er de klovn? Jeg har faktisk vært klovn i 15 år. Men det siste året har de altså vært arbeidsløs. Også riktig. Og nå ønsker de altså 2000 kroner i arbeidsløshetstrygd utbetalt denne måneden? Ja! De sa ja, de. Beklager, dessverre. Da kan det ikke bli utbetaling av trygd denne gangen heller.
hvor brødrene Dahl er. De er fremdeles på overfloden på leting etter professor Drøvel og hans hemmelighet. Og da spør jeg deg, Kenta Kunte, tar du Ulmali som hos deg står, og lover å elske og ære henne i gode som i onde dager? Det gjør jeg. Og da spør jeg deg, Ulmali, tar du Kenta Kunte som hos deg står, og lover å elske og ære ham i gode som i onde dager? Ja. Beklager, feil. Dere kjenner jo reglene. Det er hverken lov til å svare ja eller nei på oss noen av spørsmålene. Da er det nok ute. Kan vi få inn et nytt brudepar? Nå er det topp hvert øyeblikk. 5 dager senere. Overfloden har nå fullstendig forandret karakter fra 1,5 til stryk. Dette var grunnen til at det gikk på grunnen. For første gang måtte kanon bæres over vann. Det var ikke lett, for elvegris var svinaktig tung. Men for de 3 sterke brødrene var det å bære bare blåbær. Snart var imidlertid elvegris i sitt trette element igjen, og brødrene kunne igjen ta blodårene fatt. På dette stedet var overfloden svært grunn, men elvegris var god på bunnen, og det gikk bra. Den siste uken hadde stillheten på en måte senket seg over området, og de hadde ikke sett et levende vesen. Så, plutselig en dag. Professor Drøbbels kano! Hva er det du gjør? Det står her! Se! Professor Drøbbels kano! Men hvor i all verden er det blitt av professor da? Gutter, hvis kanoen hans var inne i posten, da må jo... Ok, er vi klare, karer? Ja! Ja!
supermarked, du kan ikke se en hold for deg. Hei, da, gutter, jeg tror jeg har igjen fyrstikken. Ja. Jeg vet ikke om jeg ikke bare finner først. Jeg tror ikke vi finner noen spor til professoren inne i hulen her, altså. Jeg tror vi må ut gjennom fossen, men altså prøve å komme på oversiden. Det tror jeg, altså. Vent, vent. Det trekker her i ansiktet. Det kommer derfra. Ja, det gjør det! Au! Det var en åpning der borte. Vi får prøve å gå denne veien. Det er helt mørkt igjen nå, vet du. Vi prøver å gå bortover her, da. Prøv å. Kom igjen. Forsiktig. Hei! Det her kommer herfra. Bare kom nå. Hei! Pass på hulet, da. Å, hei, gutter! Nei, gutter! Her er åpningen her! Ja, vi kommer. Her kommer vi. Å! Kom igjen, gutter! Kom igjen! Se her, da! Oi! Yes! Det er det mest fantastiske jeg har sett noen gang. Du store. Det var hele der, se! Denne dalen inne i fossen. Yes! Sett på mye ut her. Det var helt innelukket dalet her. De tre brødrene gjorde store øyne. De hadde funnet en bortgjemt dal som ikke sto avmerket på noe kart. Var det denne dalen professor Drøvel hadde lett etter? Var dette hans hemmelighet? Eller kunne det være noe annet? Spente og forventningsfulle tok brødrene fatt på arbeidet med å utforske dalen de hadde funnet. Flere dager lette brødrene forgjeves uten tegn til liv. Jeg har funnet et spor! Hva er det Roms har funnet? Kan det være en skallet parrykk? Eller kanskje en vrengt dørmatte? Eller kan det simpelthen være et spor etter professor Drøvel? Svaret får oss kun ved henvendelse til 13. og absolutt siste episode av Professor Drøvels hemmelighet! Det aller siste som skjedde i forrige episode var dette! Gutter! Brømmen, Gauss, kom fort! Jeg har funnet et spor! Det er ikke noen fotspor, det er jo... Men det er jo en støvel, jo. Hvem i all verden kan det være sin? Hei, sant, det falt noe ut her, gutter. Ja. Som en dagbok, synes jeg. Professor Drøvels dagbok! Drøvels dagbok, ja! Ja, men da må det være professor Drøvels støvel. Men selvfølgelig må det være det! Se om han skriver noe. Hva står det der? Hva sier? Spennende. Der står det. Der, det var noe. Det var noe. Der står det. Se. Og endelig hadde jeg funnet det jeg har lett etter i alle disse årene. Jeg fant det bare 20 kilometer nord på leireplassen.
Men selv jeg nå svak og tappet for krefter, og uten muligheter til å bringe mitt sensasjonelle funn tilbake til sivilisasjonen. Mitt eneste håp nå at den eller de som finner denne bok kan klare å bringe funnet ned overfloden og stille det til rådighet for vitenskap og forskning, slik at menneskeheten kan dra nytte av det. Nå orker jeg ikke. Ja, vel. Det er ikke der med det. Står det ikke med det? Nei. Den er... Gutter, da... Jeg er redd vi må innse at professor Drøvel er død. Ja, vi får vel i hvert fall prøve å gjøre professor den siste tjenesten å finne hemmeligheten hans og bringe den tilbake til sivilisasjonen, tror jeg. Vi får fortsette letingen. Ja, får gjøre det. Ok, jeg er sikker her. Tjue kilometer fra leiren. Da må vi finne leiren først. Gutter, her er den! Dette må da være Drøvels leireplass, se her. Verden kan dette her være alt som er inne til professor Drøvel da? Vi må jo huske på at det er 28 år siden han forsvant. Ja, likevel da. Det hadde vært en dag rik på inntrykk og opplevelser, og de gikk derfor tidlig til ro i spent forventning om at de snart ville finne professor Drøvels hemmelighet. Neste dag sto de tidlig opp. Det viste seg at området var vanskeligere å orientere seg i enn de først hadde trodd. Klokken 14.32 var det tid for en pause og en liten bit å bite i. Det er tom, er det noe, gutter? Vann? Mm-hmm. Vann. Nå, var det tomt her også, gutt? Den også, Tom, ja. Da må vi gå og finne vann, gutter. Finne vann her? Hvor i all verden skal vi finne vann her? Vi har jo ikke sett vann siden vi gikk gjennom fossen, jo. Men det er jo vegetasjon rundt her, da må det være vann. Vent, gutter, jeg har en idé. Et øyeblikk. Kommer snart tilbake. Den kommer gøy, sitte på denne her, gitt. Hva i all verden er det der for noe? Det er en ønskekvist. En ønskekvist? En ønskekvist. Ja. Det er sånn som bøyer seg mot bakken hvis det finnes vann under overflaten. Nå skal vi se. Ja, se nå. Først det finnes vann her. Se her! Hva da? Kom med korketrekker. Korketrekker? Ja. Skal jeg se på også? Vann, du liksom. Vi gjør noe, Gaus. Blink! Ja, nå kan dere bare hente sugerørene, gutter. Det smaker akkurat som bringebærbrus, gutter. Mm. Det var deilig. Ærlig. Mm. Etter at de hadde drukket ferdig og fylt opp feltflaskene, la de ut på den siste etappen nordover. Snart kom de inn i området der professor Drøvels hemmelighet skulle befinne seg, ifølge dagboken hans.
Og nå begynte det krevende og kompliserte arbeidet med å få egget helskinnet tilbake til sivilisasjonen. Det bør få visse problemer. Her hadde serien om professor Drøvel og hans hemmelighet vært slutt, om det ikke hadde vært for at de tre brødrene virkelig klarte å overvinne problemene med å bringe egget helskinnet gjennom dalen, gjennom fossen og ut på overfloden. Turen nedover overfloden ble like lang og anstrengende som turen oppover, og med nøyaktig de samme opplevelsene, bare i omvendt rekkefølge. Ja, mens dere har sett på disse vakre høstbildene fra overfloden, har mange seere ringt inn og spurt hvorfor de ikke får se disse opplevelsene i omvendt rekkefølge. Jeg vil da bare få opplyse at grunnen ganske enkelt er at dette 13. og siste programmet i serien da ville bli på vel 3 timer. Se der! Og endelig, hjemme igjen. Ja, det er nå bare 8 timer siden dette fantastiske egget fra en fjern fortid ble brakt i land her. Vi vet nå hva det var professor Kurt Drøvel lette etter i det uutforskede området utenfor Oslo. Det er et sørgelig faktum at professor Drøvel selv aldri fikk gleden av å offentliggjøre sin hemmelighet. Men vi har dagens helter ved siden av meg her. Det er brødren Gaus, Roms og Brumund Dahl. Og Gaus, det må ha vært en fantastisk hard ekspedisjon i 5 måneder. Ja, jeg tror jeg kan si på alle våre vegne her at det er noe av det hardeste vi har vært med på. Det var veldig hardt, ja. Roms, hadde dere noen gang håp om å finne professor Drøvel i livet? Ja, til å begynne med så hadde vi jo et svagt håp om det, men det er jo nå 28 år siden han forsvant, så vi var ikke direkte overrasket over å ikke finne ham i livet. Hva var det egentlig som skjedde der oppe, Brumund? Vi fant restene etter professor Drøvels siste leirplass, og vi fant også denne boka her, nemlig professorens dagbok, som fortalte oss at alt håp for hans vedkommende egentlig var ute. Men denne boka viste oss i hvert fall én ting, nemlig veien til hans hemmelighet, det egget vi har bak her nå. Og apropos dette fantastiske egget, så har jeg her ved siden av meg professor doktor Egg Asbjørn Vagle fra Ordentlig Patologisk Institutt. Og professor Vagle, hva slags forhistorisk dyr kan egentlig dette egget stamme fra? Ja, jeg har med noen plansjer her. Jeg tror det kan være en ypsilusøgle,
fra Cambrium-filur-tiden. Men på en annen side så er det heller ikke usannsynlig at det kan være egget fra et skrekk-dinobront fra sodium-bronkitt-tiden. Men mest trolig er det nok at det vi har bak her er egget fra et svishpann-reptil fra kromaki-tiden. Se, så skjer noe med egget! Dette er alldeles utrolig. Det er professor Drøvel som har vendt tilbake til sivilisasjonen etter 28 år, og han er ikke en dag eldre. Dette åpner fantastiske muligheter for menneskeheten. Flere hundre spørsmål melder seg. Det er en verdenshistorisk begivenhet vi er med på. Men hva er det vi skal spørre Drøvel om? Hvordan kom de inn i egget Drøvel? Hvordan har de greid å leve der inne? Hvordan har de overlevd? Hvorfor er de ikke blitt en dag eldre? Kort sagt, hva er hemmeligheten? Hva?